Kristian Strand Russ 2014! Det er FBI, baby. Tiden er kommet på med dressen, la oss rulle, baby. Fra Oslos beste vest til øst, hvor host blir ekte ladies. Hvor du tar 7 mil steg fra miniput til ekte mann. No more maybe, baby, nå leker ikke Kristian Strand. Når dressen er på, ligger damene flate, rett ut i vater, horisontalt. Du prøver å hjelpe, gi munn til munn, hun er ikke på gli. Hva skal du si? En kropp som det kan ikke gli forbi. Hun er dronning i øst, en fantasi, det er sånn det er. Sorry baby, må ta deg inn, jeg er FBI. Vil ikke bli med i deres buss. Jeg er en ekte 2014 russ. Spekter for Kristian Strand. Yeah baby. Som lover å samme i mailen. Can't hide that.